happens in dreams where we fly. Never been as high as tonight. Staring through a window in time for someone to show me what I'm like. Endelig vi tilbake med reportasjer igjen her på Vinnerbongen. Vi har tatt turen til Sverige, vi har tatt turen nærmere bestemt til Uddevalla og til Per Henriksen. Per Henriksen godt voksen, han har en meritteliste som slår de aller fleste. Han har vunnet Hambletonien, han har gjort seg bemerket i statene. Nå har han flyttet virksomheten sin til Sverige, og han har vunnet løp på løpende bånd den siste tiden med blant annet King of Greenwood, som vi skal stifte nærmere bekjentskap med utover dagen. Johan Kielland Eriksen, norsk travtrener, på besøk her hos Per Henriksen for å ta til seg lærdom. Vi skal også følge han utover dagen, og vi gleder oss til å ta fatt på dagens begivenheter. Hva er det du skal ut og trene nå? Her heter Scarlet Chain M. Og den bakter heter King of Greenwood. Den er ordentlig bra, den som er bakter. For det en hest som har vunnet noe løp mot ganske bra motstand her borte. Ja, han vant på Åby på 12 og noe, og da gikk han 10 siste 5 og vant med 20 meter med propper og alt på plass. Hvem det du kjører? Scarlet Shame M heter han. En kom fra Norge som... Den har gått ganske bra, faktisk. Hva det dere skal nå? Hvordan det denne treningsturen dere skal ut på nå? Hvordan det den blir? Ja, vi jogger 5 runder, og så kjører vi på rakbanen. Kjører vi opp her med trøkk på trøkkvogna. På sånn cirka full setter økta liksom. Ja, vi kan måle nå, skal vi se. Han har bare 79 nå.
79 puls, ja. Da ligger han lavt med tanke på hvor hardt jeg har trent, eller? Ja, ja. Men det god hest, da. Ja, absolutt. Hva heter hesten her, Per? Han heter Full of Muscles. Og gikk 10 i fjor som treåring, og tjent litt over 1 million svenske kroner. Hva er det du falt for med denne hesten her? Hva? Hva er det du falt for på denne hesten her? Nei, jeg snakket med dem som hadde kjørt den i Kanada. Og de sa det at han var sølet bort litt i fjor. Han var veldig bra på begynnelsen av året, da vant han vel 4 på rad, tror jeg. Men så, ja, jeg vet ikke hva som skjedde, men de sa til meg at det er en sunn og fresk hest, som du, den kan du kjøpe sammen. Hva slags inntrykk har han gitt her enn så lenge? Hva sier du? Hva slags inntrykk har han gitt her enn så lenge? Han er, jeg synes han er veldig fin. Få høre med han som skal kjøre nå. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad lead to late nights and then alone conversations with a stranger I barely know, swearing this will be the last but it probably won't. I got nothing left to lose or use or do. My bad habits lead to white eyes staring at space and I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, yeah, now I can't escape. Nothing happens after 2, it's true, it's true. My bad intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time spark. It started on a neon light and then it all got dark. I only know how to go too far. My bad habits lead to. De fleste i Sverige, fleste trenere i Sverige da, de kjører jo bare med hestene sine 2 ganger i uka. De har ikke tid til noe mer. Hvor mange kjører du? Nei, vi kjører 2, og så henger jeg dem bakpå der 2 ganger i uka, så de rører opp på seg 4 ganger i uka. Så du fester hestene i den der? Ja, vi setter på 4 stykker der. Du kan sette på 4 hester, ja? Ja. Alle de som kjenner deg i Norge, Per, vet at du har stor fortid fra Kanada og har hatt veldig gode resultater der borte. Hva er det du føler er den største forskjellen med å komme tilbake igjen til Sverige kontra der borte? Jeg kjøper om for lite penger. For lite penger? Ja, for lite, ja, og enda her er det jo i Norge. Men både treningsmessig, hva er den største forskjellen, mener du der? For meg er det ikke noe stor forskjell. For meg er det ikke så stor forskjell. Men det var jo derfor jeg hadde en sånn, du kan si både i Amerika når jeg var der. Jeg var jo der i 25 år først. Og så før jeg flyttet til Kanada. Og da, de er veldig konservative. De kjører rundbane, vet du. Alle sammen. Og jeg kjørte intervaller. Så da var det jo, det var jo akkurat som å ta sukkertøy fra unga, vet du. Kjøre fra dem med løsbanen etterpå, da? Ja, ja, ja. I Kanada i flere år, vet du, så vant vi jo, ja, vi vant 100 løp i året, vet du, i stallen. Hei du!
Hva tenker du om kuskebitene, Per? Det har jo vært mye fokus på kuska både I Amerika og Sverige. Hva det du føler største forskjellen på kuska du benytter deg der borte kontra her I Sverige? Nei, det det de har lært opp til. De som var gode der hadde vært gode hvis de hadde vært I Sverige og tvertom. Ja. Og gode kusker gode kusker. Mm. Så de lærer seg systemet, vet du. Jeg har jo sett at du har benyttet deg av en god del forskjellige kusker her borte I Sverige. Hva det du ser på når du skal velge kusk på hestene dine? At de hører på det jeg sier til dem. Det stor forskjell blant de aktive? De har vel såpass stor respekt for meg som hestemann at de hører på meg stort sett. Hvis jeg sier at denne hesten trenger et løp eller to, som Stefan Melander sier, det skole han skal gå, sitte bak og gå til slutt, så gjør de det, altså. Vi ser du bruker en god del trykkvogn på hesta. Det må jo være tungt for hesta når vi ser også den kuperte treningsløypa di også. Ja, det skal være det. Det skal være tungt. Hvis de ikke tåler trening, så kan de ikke bli gode hester heller. Så enkelt det. Det alle idioter kan få en god hest. For dem plutselig så får de en hest som passer til akkurat det de gjør, amatører eller ja, hva som helst. Og så begynner de også, ja, trener de litt annerledes da, eller enten lettere eller tyngre, eller mer eller mindre, eller hva som helst. Og så kjøper de flere hester, og så gjør de akkurat det samme på dem. Og det, ja, de får som regel så får de bare den ene gode. Vi ser du kjører mye motsatt vei her, det noen grunn for det? Fordi at de fleste hester drar jo høyre bak litt grann, ofte. Da får de den svingen der, den gærne veien, så putter du litt mer press på venstre sida. Interessant. Søren Nordin lærte meg det for mange år siden. Jeg husker jeg hadde en hest som dro høyre bak. Da sa han at det var den gangen vi trenet på bane da. Høre intervaller og sånn. Da sa han at denne her kjører du. Den kjører du alle hita med sånn den gærne veien. Helt til han begynner å dra venstre på svinga. Når han begynner å dra venstre på svingen, da kan du melde den og så kan du kjøre, for da drar han ikke høyre lenger. Hva det som fikk deg til å dra over til Amerika, eller til Kanada og Amerika liksom? Hva det som frista? Jeg ville vel alltid reise dit, hadde vel hatt løst på det I mange år. Men så var det alltid et eller annet. Så var det noen kvinnfolk som jeg var glad I, eller så var det et eller annet, så det ble ikke noe. Så. Det et husen. Husemann. Et husemann. Hvem det du står med her? Hva? Hvem det du står med her? Hest det? Ja, hvor lukker jeg hinder? Som dere har sett så har vi fulgt Per Henriksen sin hverdag her I rett utenfor Uddevalla. Og Per, vi har jo fått vært med og sett hvordan du trener hesten, og det fascinerende og interessant. Vi kan jo ta litt grann om hva den største forskjellen fra å trene hest der du har trent størstedelen av karrieren I USA kontra det å drive med hester her I Sverige. Ja, treningsprinsippen vel ikke så stor forskjell på. I hvert fall ikke det jeg har gjort de siste 30 årene i USA og Kanada. Det går I intervaller, stort sett. Sjelden jeg kjører noe banejobb, det hvis det en hest som jeg skal se om drar noe bein eller et eller annet, men ellers så går det I intervaller. Enten nå har vi ikke brukt sandbanen noe særlig I vinter, for at det har vært frossent. Men banen drar vi jo, hvis det fryser, så drar vi den så vi har ordentlig bane da. Drar den om natta, hvis du har. Men nå kan vi begynne å bruke sandbanen igjen, og da går de ofte noen går annen hver gang I sandbanen og på rakbanen, og noen går to ganger I sandbanen og en gang på rakbanen, og noen går omvendt to ganger på rakbanen og en gang I sandbanen. Det litt individuelt for de forskjellige hester. Sånn som vi har følt deg I dag, så har vi sett at du har kjørt I trykkvogn, og hestene må virkelig jobbe I løypa di. Det noe du legger stor vekt på?
Ja, for hvis de ikke tåler trening, så kan de ikke bli gode høster heller. Og når vi kjører intervaller, så bør i hvert fall pulsen komme opp i, på en av intervallene, så bør den komme opp i 220 i hvert fall, hvis du skal prøve å løfte med melkesyreterskelen. Hørte du sa i stad, når du holdt på i Kanada, så var dette også noe du trente på der borte og kjørte fra dem i løpsbanen der borte? Ja, nei, for alle, der satt alle og trente bane da. Og jeg satt og kjørte bakke eller rakbane, og det var jo klart det ble helt annen trening. Og ja, kunne kjøpe hester som jeg så hadde litt potensial og kanskje ikke var sterke nok eller noe. Trener dem en måned eller to og kom ut og bare sitte utenpå dem og se på de andre og kjørte fra dem og vant noe løp og solgte dem igjen. Det måtte være tilfredsstillende. Ja, det var gøy det. Ta litt grann fortida, Per. Du fikk jo, eller du startet vel din ja, hesteinteresse på Bjerke, var det ikke sånn? Jeg er født på Bjerke, det røde murhuset som står der i første svingen på 2100 meter, som er, ja, det er vel like langt fra banen som herfra ned til luftegården der. Der bodde jeg i 32 år, og begynte tidlig å ta høyre svinger og gå i stallen i stedet for venstre svinger og gå til skolen. Og var så heldig så jeg fant noe jeg var brukbar til uten å selge skolegang. Og ja, det var vel gitt at jeg skulle begynne å jobbe på Bjerke og var her i, ja, jeg begynte vel for meg selv når jeg var 31 eller noe sånt nå, tror jeg. Og holdt på i 4 år, tror jeg, holdt på i Norge før jeg flyttet til USA. Hvem var det du jobbet hos i Norge før du dro videre til staten og Kanada? Ja, det var vel noen perioder, den jeg begynte hos var Sverre Skjønberg, og så var jeg vel hos Gunnar Diskerudstein, men så var det de siste 4 årene før jeg reiste til Sverige. Da var jeg hos Karsten Buer, og så reiste jeg til Sverige og var halvannet år hos Wallner og Lindstedt og på Solvalla. Og reiste hjem igjen og var hos Kai Eriksen den gangen han døde. Han satt i sulken og døde i et løp. Og så begynte jeg hos Per Ulven etter det og var der i 4 år før jeg begynte eget. Og når vi kommer til statene, så har jo mange fått med seg blant annet Hambletonian-seieren med Nuclear Cosmos. Det var en fantastisk historie rundt den hesten da du fikk Ulf Thoresen ned til USA. Og de fleste som har sett det løpet, det var jo en, ja, et løp som går igjen i historiebøkene. Ja, han kjørte skjorta av de andre, og det sier Lindstedt når jeg snakker med han nå, at Ulf kjørte skjorta av han. Så Lindstedt hadde vel nok den beste hesten, men Ulf var ganske enkelt bedre til å kjøre. For det var vel ikke vanlig at en kusk tok opp i tet på Meadowlands? Nei, første hitet så slapp han jo 2 stykker midt i siste svingen. Så han satt i teten, og så kom det 2 stykker dundrende, og da slapp han dem, så satt han tredje når de kom inn på oppløpet, og vant likevel. Og i finalen så slapp han ingen, og rundt siste svingen så kjørte de jo i, ja, krypefart. Da trodde alle at de hadde noe å kjøre med. De var ute i 3., 4. og 5. spor der, før han ventet, tittet bakover og så at når Lindstedt var bak en annen hest på vei ut, da stakk han og fikk de meter han trengte da for å holde unna til mål. Hva var det som gjorde at du valgte å benytte det, Ulf? Det er jo klart det at alle skjønner det når de ser resultatliste, men hva var det som gjorde at du fikk Ulf til å kjøre et så stort løp? Nei, det var, jeg har jo vært kamerat med Ulf i mange, mange år, og jobbet jo sammen med en stund på Bjerke, og når jeg ringte han og spørte om han kunne kjøre, så var det, ja, det han, i mine øyne så var han verdens beste kusk da, og var ren og ordentlig og rørte ikke et champagneglass en gang efter seieren,
Og når det var sånn, da var det ingen som var bedre. Utifra det jeg har lest meg til da, nå jeg ganske ung, men jeg har jo lest mye i fagskrifter og sånt, og det var en hest som het Olong, som har betydd ganske mye for deg personlig. Fortell litt om historien med den. Nei, ja, da var jeg, vi kjøpte en gård i Amerika, og det gikk til skogen, og jeg kjøpte Olong på auksjon i Lexington, og hadde vel ikke noe penger å kjøpe for, men jeg fikk noe betalt av, og det var dem som hadde hjelpet meg når jeg var ordentlig blakk. Når jeg skjønte jeg hadde en god hest, så fikk de, ja, for det hun hadde kostet meg opp til da, så fikk de kjøpe seg inn med en kvartpart hver. Og siden så vant da jo både Breeders' Crown og Hamiltonian Oaks, og solgte til Tyskland for hun tjente $700,000, og solgte vi for $500,000. Det er en solskinnshistorie, rett og slett. Ja, det er jo det. Og fikk meg på beina igjen, og ja, siden så har det vel gått ganske bra. Nå er du tilbake i Sverige, Per, og du har, som sagt, fått basen her utenfor Uddevalla. Hvor godt er det å være tilbake i Skandinavia? Nei, det er ordentlig. Jeg trives der vi er. Jeg har aldri lengtet noe sted noen gang, og trivdes når jeg var i Amerika, trivdes når jeg var i Kanada, og trives nå her, så det er ikke noe problem for meg. Resultatene, hvordan synes du dem har vært siden du kom tilbake? Ja, i fjor var det jo ganske bra. Vi har jo ikke hadde et gjennomsnitt på 15 hester og kjørt inn, ja, godt over 2 millioner i hvert fall, så det var ganske bra, og jeg synes jeg har veldig fine hester nå å kjøre med, så jeg gleder meg til å... Nå har de vært litt syke en stund, men nå ser det ut som det begynner å rette seg, så nå gleder jeg meg til å komme i gang igjen. Hva er målsetningene for 2022? Nei, målsetningen er at jeg holder meg frisk, og hester holder seg frisk, og tjener så mye penger som mulig for hesteeiere. Vi har jo sett flere av hestene dine vært ute og gått her i dag. Hvilke av disse er det du har størst forventninger til i denne sesongen, som du gleder deg til å starte med? Nei, det er mange av dem. Noen av dem jeg hadde igjen fra i fjor, og noen av de som har kommet nye her, som jeg synes er veldig fine hester, så får vi jo se hvor langt de rekker etter hvert. Men jeg har mange hester som jeg gleder meg til å begynne å kjøre med hjemme. Tusen hjertelig takk for at vi kunne komme hit og følge deg i dag, Per, og lykke til videre. Takk for det.